Ja, så her måler laseren hastigheten i tunnelen. Jeg får følgeutvikling og produksjon i 5. klassen. Jeg har da valgt industriell mekanikk som min studieretning. Og innenfor det igjen så har jeg valgt turbulente strømninger, eller strømningsteknikk, som min hovedprofil. Fluidmekanikk er en av de største og eldste gåtene innenfor fysikk. Og det er veldig viktig å kunne teste ting i praksis, og ikke bare gjøre dem i teorien. Og derfor trenger man å kunne skape veldig spesifikke strømninger, da. Og det er det som oppsettet bak meg gjør. Det er en vanntunnel, og med de vingene bak der kan du styre hvordan strømningen ser ut i et hvert punkt her, altså strømningsprofilen. Og du kan også styre hvordan den strømningen endrer seg over tid, så på en måte variasjonen i strømningen. Og etter det så kan du da plassere ting inn i tunnelen. Du kan for eksempel ha en båt, du kan ha en bygning, du kan ha alt mulig. Og det som er spesielt her er at du kan da måle hvordan strømningen ser ut uten å påvirke selve strømningen. Det er noen lasere på andre siden her som kan brukes til å se hvordan strømningen ser ut. Ja, nå har jeg dempet lysene for å gjøre et forsøk. Her ser dere vingene står og spinner. Og nå skal jeg vise hvordan laseren ser ut. Ja, så her måler laseren hastigheten i tunnelen. Siden denne tunnelen er veldig ny, da, så er målet mitt å på en måte karakterisere den. Se hvor bra, hvor nøyaktig vi kan være med hvordan vi prøver. Altså, hvor nøyaktig kan vi velge disse strømningene? Og også, hvordan ser strømningen ut på ulike flater? Og bare sørge for at denne tunnelen fungerer som den skal. Ja, jeg valgte industriell mekanikk fordi jeg siden videregående da, har jeg vært veldig glad i fysikk og matte, og jeg har alltid likt å dykke litt dypere inn i liksom, teorien som ligger bak ting. Men samtidig så er det også mye interesse for det praktiske, så jeg tenkte dette var en god på en måte, blanding av de to. Da. Fordi de fleste retningene innenfor maskin er ofte de går rett på teknologien, mens denne er litt mer teoretisk, men som dere ser nå så står jeg i en lab og skal jobbe med noe som er veldig praktisk.